Værsgo. Vi har gjort en så flott gulvvekker til Annika. Ja. Sånn her skammen og helsene. Og så er det noen skei, og vi spiller helsebreiter. Og så har vi denne lampebok. Bøtt, leketøy. Så er det så kjær. Så synes jeg at de kanskje er begynt sammen. Så er det som, hvis noen spør, har kjørt inn i Johanne. Og i henne krokeren, til hesten stolen var og her som det er ikke, va? Det gjør ikke, så nå har vi lagt at det. Annika, damen er ordentlig, va? Ja, Annika, damen er ordentlig, va? Annika, hvis man holder, og jeg. Og så, dette gjør det. Ei, det er noe her. Jeg kvelder tonen til. Hva damer der gulvvekkeren, Annika? Man damer vel. Man damer ordentlig vel. Ja, am. Am, sier jeg. Annika, her er ja, og han har dette med akla tog. Dette akla tog som helst. Og hette er et spill som Annika damer ordentlig vel, men hette heter Annika Frutt. Det må alltid lite. Annika? Annika?